si hei. Hei. Nå er vi i våringsskolen. Og på en fredagskveld. Står på slalom med familien. Det er ikke ofte. Det er ikke ofte. Første gangen i år, faktisk. Det er ikke sikkert. Og det snør fælt, se her. Ja, det snør fælt, og det er gode forhold. Gode kubbeforhold. Forhåpentligvis blir jo ikke det veldig iste da, på Olavakken. Som er jo det som er det endelige målet med dagen i dag. Hvor er Olavakken i dag? Så vi tar på kamera. Der! Er dette vår første vlogg, eller? Ja, skal vi si det sånn da? Vi vlogger i dag! Hvis det er vlogg, så er det vlogg da. Vlogg 1, sesong 1. Det er fast bra. Det vil si det blir mange sesonger dette her da. Ja, det spørs da. One season, 12 episode. Netflix next! Ja, det er jo... Så gira du var da. Ja, men... Gira? Første? Eller femte? Full gir. Ja. Det er ikke noe gir på ski akkurat. Det ser vi. Her på toppen skal vi av. For å få på oss hanskene. Her kan vi deppe ned. Mest sannsynlig deppe ned. Nå får vi ikke tak i. Den er veldig mye for mange. Du går av først. Ja, det er... Hva skjer da? Jeg har laget sperre her. Hva skjer der da? Det er bare... Slater her. Hvor er din mor? Sånn, det er bedre.